en ugudelig. Det er jo rett og slett en som uten Gud. Det en ugudelig. Vi tenker jo gjerne på en ugudelig som et veldig fryktelig menneske. Ugudelige folk og så videre. Men det rett og slett bare en som uten Gud. Så det kan like gjerne sitte ugudelige folk i forsamlingen her likevel. Du uten Gud, så du en ugudelig. Disse var det altså Herren ville rettferdiggjøre, så de kunne høre himmelen til. Og det det vi samlet om i kveld også, at vi alle må nå fram til himmel og salighet. At vi må nå inn i dette salige samfunn med Herren mens vi på veien. Han taler selv Herren om å bli venn med din fiende mens dere enda på veien før dere kommer til domstolen. Og det for sent. Bli venn med han nå. Det jo det, derfor vi samlet. Du ikke samlet her i kveld for å høre et foredrag om kristendom, ikke sant? Du her i kveld for å komme i samfunn med Gud. Eller om du i samfunn med ham, at du kunne mer og mer befestes i dette samfunnet. Ved ordet. Vi må be Herren sånn om at han må få være iblant oss og tale med oss, den enkelte av oss. Jeg trenger det like gjerne, jeg som står her oppe, som noen som helst andre. Ja, Herre Jesus, vi takker deg for at du har åpnet en vei for oss ved ditt eget blod. Det en vei som ingen kan stenge, det en åpnet dør som ingen kan lukke til. Og Herre Jesus, i ditt navn så vil vi nå samles og be om at du kommer iblant oss, Herre, og taler ditt ord til den enkelte av oss. Du ser hva vi trenger. Du kjenner hvert eneste hjerte. Og vi ber om at det må lykkes, Herre, for ditt navns skyld. Amen. Jeg skal lese noen vers fra Galaterbrevet jeg også, fra det sjette kapitlet der. Og vi leser fra vers 1 og utover i Jesu navn. Brødre, om også et menneske skulle bli overrumplet av en eller annen synd, da hjelp ham til rette dere åndelige med saktmodighetsånd. Men ta deg vare, så ikke du også skal bli fristet. Bær hverandres byrder og oppfyll på den måte Kristi lov. For dersom noen synes at han noe, men ingenting da bedrar han seg selv. La enhver prøve sin egen gjerning. Han skal ha sin ros bare for det han selv ikke for det andre For hver skal bære sin egen bør. Den som blir undervist i ordet skal dele alt godt med den som lærer ham. Far ikke vil. Gud lar seg ikke spotte. Det et menneske sår, det skal han også høste. Den som sår i sitt kjød skal høste fordervelse av kjødet. Men den som sår i ånden skal høste evig liv av ånden. Men la oss gjøre det gode og ikke bli trette, for vi skal høste i sin tid, så sant vi ikke går trett. La oss derfor, mens vi har tid, gjøre det gode mot alle, men mest mot troens egne folk. Se hvor store bokstaver jeg bruker når jeg skriver til dere med egen hånd. Disse som søker å ta seg godt ut i kjødet, de det som vil tvinge dere til å la dere omskjære, bare for at de skal slippe å bli forfulgt på grunn av Kristi kors. For de som lar seg omskjære holder heller ikke selv loven, men de vil at dere skal la dere omskjære for at de skal kunne rose seg av deres kjød, altså omskjærelsen. Men det skal være langt fra meg og rose meg uten av Herre Jesu Kristi kors. For ved det verden blitt korsfestet for meg, og jeg for verden. For det som betyr noe hverken å være omskåret eller uomskåret, men å være en ny skapning. Og så mange som går frem etter denne rettesnor, fred og miskunn være over dem og over Guds Israel. Amen. Brødre, om også et menneske skulle bli overrumplet av en eller annen synd. Jeg vet ikke om du har opplevd det, å bli overrumplet av en synd. Du hadde ikke tenkt du skulle gjøre det, men før du nærmest vet ordet av det, så har du gjort det.
dersom den er Herre og kaster deg I bakken, overrumplet av en synd. Da hjelp ham til rette dere åndelige med saktmodighetsånd, men ta deg vare så ikke du også blir fristet. Men ta deg vare så ikke også du blir fristet, altså skal du være klar over dette da, at du har det samme I deg du som denne din medvandrer nå falt for. Du bærer altså på det samme kjød du, ellers så hadde jo denne advarselen vært meningsløs, ikke sant? Derfor så oppfordres du også til å hjelpe til rette, legg merke til hva som står med saktmodighetsånd. Hva saktmodighet? Jo, det dette, et saktmodig menneske forklares på denne måte, at det et menneske som har lagt sin sak I Herrens hånd, som har overgitt sin sak til Herren altså. Og hvem det som overlater seg til andre? Jo, det en som ikke kan klare seg selv, ikke sant? Så du har overlatt din sak til Herrens hånd, og så står det, gjør det med saktmodighetsånd, altså. Gjør det ut ifra den erkjennelse. At du selv hjelpeløs I dette. Det vil si en ånd som ikke opphører seg på noen måte, men klar over virkeligheten, og derfor ydmyk og engstelig overfor disse kreftene som bor I oss alle. Fordi du har erfart disse kreftene selv. Du har erfart hva de kan gjøre med deg. Hvordan de kan rive ned og ødelegge. Hvor farlig det egentlig altså. Det som bor her inne I hver eneste en av oss. Og som på forskjellig vis altså lokker og drar oss til synd, den ene til det ene og den andre til noe annet, som det også pekes på I teksten her, overrumplet av en eller annen synd. Det kan være fristelser du står overfor som jeg overhovedet ikke fristes av, I alle fall ikke nevneverdig. Så kan det være fristelser jeg står overfor som du overhovedet ikke fristes av, men du har noe annet. Så ligger nettopp for deg. Og så går det altså en åndsmakt omkring en satans ånd som vet nøyaktig hvordan du har det. Når Guds ord taler så mye om synd og enda til vittner om Jesus, at han kom hit til denne jord med den primære oppgave å frelse sitt folk fra deres synder, så la også oss tale om det altså. I våre sammenhenger så taler man jo fremdeles om synd. I alle fall andres. Og da gjerne om det åpenbare. I dag så tales det jo veldig mye om homofili, ikke sant? Det har du lagt merke til. Det synd? Ja, visst det synd. Guds ord levner ikke noen tvil om at det synd. Det kan jo ikke bli klarere enn hva det faktisk om den saken altså, men djevelen han kommer alltid på den samme måte som første gang. Har Gud virkelig sagt, har Gud virkelig ment det på den måten? Og så sår han liksom tvil da, har han ment det akkurat slik? Tyveri, det synd? Ja, det kommer jo helt klart inn under det vi kaller åpenbare synder, ikke sant? Men det mange måter å stjele på. Vet ikke om du har tenkt over det? Det ikke bare dette å ramme lommeboka til naboen din, vet du, for å si det på den måten. Det vil altså si dette helt opplagte. Du får betalt for å utføre en jobb, men så slunter du unna. Nå da. Kanskje ved enhver anledning også. Ikke sant? Hva tror du det for noe? Det tyveri. Eller å stjæle en annens ektefelle. Hvordan det I våre tider, for eksempel? Det jo både hor og tyveri på samme tid. Og hva med nettopp hor? Hva det? Det synd og innebærer det vi nettopp pekte på. Ekteskapsbrudd, seksuell samvær uten å være gift med vedkommende, og ikke minst I tanke og fantasilivet. Hvor en så ofte kan gripe seg selv I å synde med vitende og vilje.
Du kan rygge tilbake for det da det plutselig går opp for deg hva du holder på med nå. Men altså, det kommer igjen og igjen. Du vet at det synd, men... Og det var dette som gikk opp for disse fariserne og skriftlærde som kom trekkende til Jesus med denne kvinna som var grepet på fersk gjerning i hor. Du kjenner den fortellingen, ikke sant? Disse rettferdige, de som trodde seg rettferdige da, både for Gud og mennesker. I alle fall så la de veldig, veldig vind på å være nettopp det som Gud ville at de skulle være. Og så har de endelig kommet over en skikkelig synder. Og så trekker de da henne og skal ha henne for domstolen, ikke sant? Skal ha henne inn til Jesus som da sier han kommer ifra himlen. Og så sier de, hva mener du om dette? Altså, loven kommer ifra himlen, loven av Gud og den hellig. Så hva sier du til dette? De skulle fange han der, vet du. Og få henne dømt. Og så leser vi at de eldste gikk bort først da Jesus møtte dem med dette ordet. Den som ren kan kaste den første sten. Og da ser vi det fenomen som skjer når et hvert menneske vil rettferdiggjøre seg selv for Gud. Altså vi kunne nå fortsatt med å med forskjellige av disse åpenbare synder og ikke la oss bagatellisere disse, altså for det gjør faktisk ikke Guds ord. Herren gjør ikke det, men la oss se nærmere på den synd som åpenbares hos disse fariserne. De gikk bort skamfulle, altså med uforrettet sak, da det gikk opp for dem at de selv hadde begått denne synd mange gang. Om ikke i praksis, så i alle fall i tanken og lystene, vet du. De hadde sett på en kvinne mer enn en gang med begjær. Og nå så de dette her altså. Vi har jo selv begått den samme synd. For Gud, han som ser til hjertet. Og denne synd så de nå. Men her var altså en alvorlig synd som disse menneskene ikke så. Hverken den gangen eller i dag. Dette at de trakk en synder for dommen da de selv var skyldige etter loven. Altså det vil altså si hykleriet. Ved dette de gjorde altså, så fremstilte de seg selv som noe de ikke var. Ja, hva er det for noe? Det er jo et skuespill, ikke sant? Du fremstiller deg selv som noe du ikke er, overfor andre mennesker. Far ikke vil, Gud lar seg ikke spotte, leste vi her, det er et menneskesår, det skal han også høste. Og dette ordet har du nok ofte hørt, sitert, og da gjerne i forbindelse med de før nevnte åpenbare synder, ikke sant? Av forskjellige slag. Men hør nå ordet her, hva som pekes alvorlig på. Hvem er det som framfor alt sår i sitt kjød om å høste fordervelse av det? Vi kan jo svare veldig kort på det ved å si alle som ikke kan ta dette Paulus' ord i munnen, i sannhet. Det vil si den som ikke kan vitne dette av hjertet. Og nå er det du og jeg som står inn for dette altså. Vær den som ikke kan vitne dette av hjertet. Men det skal være langt fra meg å rose meg uten av vår Herre Jesu Kristi kors. Dette var altså det eneste som denne rettferdige etter loven, fariseren og skriftlærde, nå apostelen Paulus, det var det eneste han hadde innenfor Gud. Det var det eneste han hadde å vise til, det var det eneste han hadde å rose seg av. Altså med tanke på det å skulle være rettferdig for Gud. Han hadde mange fortreffeligheter i denne verden som han jo også viser til ved et tilfelle da han blir tvungen til det. Det har kanskje du også. Men nå skal du inn for Gud. Hva har du da roser av? Ikke noe annet enn vår Herre Jesu Kristi kors, sier han. Har du noe mer enn det? Da har du for mye.
Altså ikke av noe annet. Hør det gjerne igjen, for det går veldig sent opp for oss hva han egentlig sier. Ikke av noe annet. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg må gjenta det for meg selv, før det begynner å gå så smått opp, altså. Ikke noe annet. Absolutt ingenting. Altså bare av dette som skjer på korset hvor Jesus Kristus, Guds sønn og Guds lam, soner hans synder, var det eneste han hadde å peke på. Ingenting utover det. Du ser han sår ikke det minste frø i sitt kjød, altså. Han venter seg overhovedet ikke noe som helst derfra, som han også kraftig understreker, vet du, i Romerne 7:18. For jeg vet at i meg, der i mitt kjød, bor intet godt. Hva slags menneskesyn det? Jo, det et menneskesyn som bare den som har sett seg selv i Guds lys kan legge hjertet i, ingen andre. For jeg vet at i meg, det mitt kjød, bor intet godt, og så fører han til, for viljen har jeg, men å gjøre det gode makter jeg ikke. Men du kanskje bedre enn Paulus her. Kanskje du en av dem som makter det. Det var altså dit han hadde ført disse galaterne ved sin forkynnelse, det vil si det budskap han hadde mottatt av Herren selv. I Romerne 1:5 så kan vi lese ved ham, Jesus, har vi fått nåde av apostelembetet i en helt bestemt hensikt, altså hadde de fått det. Og det sier han jo her, for å virke troens lydighet blant alle hedningefolkene til ære for hans navn. Virke troens lydighet. Nå har han altså fått ført dem dit at deres hjertes vitnesbyrd var dette, altså. Det skal være langt fra meg å rose meg noe annet, uten å være Jesu Kristi kors. Men så skjedde det noe. Noe meget alvorlig, noe dødelig kom inn. Akkurat som på den første fallets dag. Og denne dødelige slangegiften så vanskelig for oss å oppdage, fordi den går som hånd i hanske med vår natur. Det stemmer så. Han peker på det i vers 12, og det første delen av verset der. Disse som søker å ta seg godt ut i kjødet. Ja, men er ikke det en bra ting da? Bør det ikke regnes med som noe rosverdig det da? Nei, ikke det øyeblikk du regner av det til gode innenfor Gud. Men skulle tro at når vi driver og forkynner oss evangeliet så fritt som jeg har fått lov til å se det selv av Guds nåde, så tror folk at vi går omkring og sier at du kan like gjerne leve som en røver. Behøver ikke leve bra, behøver ikke ta hensyn til Guds formaninger eller noen ting, bare lev som du vil. Det det ingen som sier det. Men vi sier bare det at det ikke noe av dette her som kan berge deg for Gud. Det kan ikke forandre din situasjon. Det eneste som har forandret din situasjon innenfor Gud, det var at det var en som var hellig og rettferdig, som var villig å gå i ditt sted og kjøpe deg fri. Det det du har. Man skjønner du skal leve rett så langt det står til deg, skulle det bare mangle også. Gud hellig og rettferdig, det klart han vil at du skal leve rett. Men hva han regner deg til gode? Jo, det det Jesus gjorde. Du skal slippe å stå for Gud med egne gjerninger. For dette, vårt liv, det bryter sammen på så mange vis. Så det holder ikke. La meg bare få stille deg et enkelt spørsmål. Dersom du regner noe med den slags, altså det fine livet du nå en gang lever, på passelighet og rettskaffenhet og lignende ting, lever du da i dette at det skal være langt fra deg å rose deg?
uten å være Jesu Kristi kors? Eller er det noen du da får ved siden av, som du også regner med? Eller hva mener du? Våger du å gå så inn på klinga med Guds ord, så møter du gjerne alle disse her, ja, men jo da, det er så menn og så videre, ikke sant? Det er ikke noen menn her, vet du. Det er veldig enkelt dette budskapet som taler til oss. Enten er det Jesus alene, og da er det dette Paulus' utsagn, da er det ditt hjertes vitnesbyrd. Eller så er det du alene, og da ender du i den evige fortapelse, rett og slett. Dette kommer Gud aldri til å ta imot. Dette avskyr han fordi det er imot sannheten. Dette avskyr han fordi det er en avvisning av Kristi kors, Kristi lidelse, Kristi død, Kristi soning. Du kommer trekkende med ditt eget. Du har ikke tatt imot sannheten, du har ikke bøyd deg for den. Du forkaster jo Jesu Kristi evangelium som noe utilstrekkelig også. Noe som du må legge noe av ditt eget til om det skal bli fullstendig. Men svært mange av oss makter altså ikke dette her, forstår du, å leve under en slik vedvarende dom over vårt eget i lengda. Så vi glir bort fra denne sanne kristendom, den sunne lære som skriften kaller det, til vår egen religiøsitet. Du vet, den er mer tilpasningsdyktig, den. Vet du, hun aksepteres mer både av den åpenbare og den religiøse verden. Altså, du tas lettere inn i varmen, men det ender i ilden. Det er altså et bedrag. Ord om korset, det er sjeldent å møte, også i den troende forsamling, som noe mer enn et sånn populært munnhell i beste fall. Og ja, selvfølgelig er jo det med. Det skulle da bare mangle, vi mener jo det. Men du vet, det er forskjell på det å mene noe og det å leve det. Og når Herren har fått ført et menneske dit, at det vet seg ikke noe annet til frelse enn Jesus Kristus og ham korsfestet, da lever det menneske i det. Da lever du for Gud. Ellers kan vi mene mye som er rett. Og vi kan mene alt rett. Men det er ikke å leve det. Det er nemlig så radikalt egentlig at den tar ikke imot det uten ved åndens åpenbaring. Guds ånd må bevise meg om det. Både om min synd, altså hvordan det egentlig står til, og om hva jeg har i Kristus. Begge deler er en åndens gjerning i et menneske. Skjer ved å høre ordet, lese ordet, være for Gud. Det er han som åpenbarer det. Alene han som kan det. Verden kan også slå om seg med å si at ja, vi er jo alle syndere, og vi vet jo at vi synder, vi begår feil og alt det der, men det er ikke det vi taler om, er det det? Har du stått i for Gud som en synder, så vet du at det er noe ganske annet. Du er dømt i ditt innerste. Det indre mennesket er dømt, akkurat som Paulus sier, der bor intet godt. Hvordan kan han si det? Jo, for lys har skint helt inn. Og når lyset skinte helt inn, så han at der inne var det jo ikke noe godt. Det var ikke noe å hente der. Ja, hvor skal jeg hente det da? Du kan få lov til å hente det, Jesus. Han har gitt deg som en fri og uforskyldt gave fra himmelens Gud. Alt det du mangler altså, der inne hvor det ikke bor noe godt, det har du fått i ham. Det har du fått i ham, helt og fullt i ham. Ikke noe mangel der. Hvordan tror du det var dypest i Jesus Kristus? Tror du det var noe dårlig der? Nei, der var alt godt.
Og det er det du har fått. Det er Guds gave. Og Paulus, han sier jo dette, han kaller jo dette for en usigelig gave. Altså, han kan ikke si det med ord engang. Og det kan jo ikke jeg når jeg står her I kveld heller. Jeg skulle så gjerne at det jeg nå ser I mitt eget indre, at jeg kunne bretta det ut så alle sammen her inne så det I kveld. Jeg vet ikke hvor dypt du ser eller ikke, men altså, ord strekker jo ikke til. Men takk Gud, det en levende Guds ånd iblant oss som kan åpenbare det for et menneskes hjerte. Det står også om hvorfor disse judaistene da forførte galaterne med dette tillegget om omskjærelse. Og det omskjærelse, det var det ene, og det andre var det at de skulle leve til Mose lov. Det var tillegget bare for at de skal slippe å bli forfulgt på grunn av Kristi kors. Altså, det som de var blitt frelst ved, da det gikk opp for deres hjerter at det var nok det som Jesus gjorde. De ble så glad at de ville ha rivet øya sine ut og gitt dem til Paulus hvis de kunne. Skal si de hadde sett det. Og gledet seg. Hedningen. Gud tar imot meg for intet av nåde. Så vet de hvordan det gikk når disse herre kom inn og skulle forbedre kristendommen I Galatia. Da må Paulus si ved et tilfelle, bare ikke riv hverandre I støkket, altså. Ikke et hverandre opp. Det var noe helt annet som kom inn. Og sånn det alltid, folk. Vi får lov til å leve I det frie evangelium, får lov til å prise Herren, får lov til å leve inn for han som han har ønsket det, så blir det kjærlighet mellom mennesker. Det blir fred. Og så kommer Satan som en lysets engel, gir seg ut for å skulle forbedre kristendommen for oss. Og så blir det noe ganske annet. De visste altså det at korsforkynnelsen den førte til forfølgelse. Og det var ikke det de ville ha, vet du. Det var ikke den kristendommen de ville ha for å si det på den måten. De ville regnes for noe, for å si det ganske enkelt. Og ser ikke at dette nettopp en frukt av fallet. At du og jeg vil regnes for noen ting. Det altså den synden som ligger meg for hånden, det den synden som meg nærmest, det at jeg vil være noe. At jeg kan rose meg selv, at jeg holdt en god preken, at jeg hatt et godt vitnesbyrd, og du, nå ba jeg en varm bønn, jeg merket det selv, jeg går ut fra de andre merket det også. Jeg vil være noe. Det hovedsynden, vet du. Så kan du prøve å fri deg fra det, min venn. Gå nå bort en 14-årstid og prøv å fri deg fra det, og så kom tilbake og fortell meg at det har lykkes hver eneste dag disse 14 dagene. Du skal se hvem du Og dette altså under Guds dom. Derfor så det altså dette ene å fly til ham som har betalt prisen for oss. Hør nå til slutt hva apostelen forkynner her. For det som betyr noe hverken å være omskåret eller uomskåret, men å være en ny skapning. Og så mange som går frem etter denne rettesnor, fred og miskunn være over dem, over Guds Israel. Av nåde alt jeg får, av Gud, hos Gud fra først til sist. Jeg vil signe og lese sånne sanger. De har sett det. Fra først til sist. Av nåde leges mine sår. Jeg prøvde å lege av det selv, og du verden, ja. Nei, av nåde leges mine sår. Av legen Jesus Krist. Jeg hans sånn. Av nåde. Alt av nåde. Ja, Herre Jesus, vi takker deg for ordet ditt igjen. Takk for nåden som du satt oss fri ved, og som vi får lov til å se igjen og igjen. Vandre I tro på det, Jesus, som I deg, som har gitt oss I deg,
som bär oss helt hjem till himmel och salighet. Se du i nåde fortsatt till var enkel oss. Amen.